Velkommen til Frivillighetshjørnet. Med meg i dag har jeg HopeSpot. Tari, du er daglig leder i HopeSpot. Kan ikke du fortelle litt først, hva er det? Egentlig, HopeSpot er en frivillig organisasjon som var etablert 10 år siden, i 2014 faktisk. I begynnelsen da var vårt arbeid utenfor Norge, mer spesifikt i Syria og Midtøsten. Der vi hadde et skole, og vi hadde flere aktiviteter som vi drivet herfra, faktisk, ja. Så vi samarbeidet med andre frivillige organisasjoner her fra Norge, samlet binger og sendte til dem i Syria for å etablere dette skolen. Etter hvert så da vi skiftet fokus her i Norge, da mer flyktninger fra Syria og Palestina startet å komme til Norge. Og da vi ser et behov for veiledning, de som nettopp kommet og vise dem hvordan systemet funker. Egentlig så da ga dem litt veiledning. Etter en stund så vi blir opptatt med hver enkelt av oss i styret fikk seg jobb og var mer opptatt med familie, med hverdagsproblemer. Så da vårt aktivitet blir litt mindre. Til 2 år siden, så da har vi bestemt å starte på nytt og å komme med en helt nytt styre og nytt visjon, nye aktiviteter. Og da vi bygde opp HopeSpot ressurssenter, som vi nettopp fikk et lokale på Heimdal sentrum, egentlig i desember i fjor som vi fikk det. Og da vi skal starte, og allerede starte med en del av aktiviteter, og vi starter med mer. Hovedsakelig, vi hjelper flyktninger og arbeidsinnvandrere med å integrere seg i det nye samfunnet. Gi dem veiledning. Vi har tilbud på karriereveiledning, juridisk veiledning. Vi tilbyr norsk kurs, engelsk kurs, språkkafé, både engelsk og norsk. Vi gir dem som arbeidslivskurs, viser dem veien til arbeidslivet, hvordan man kan få jobb her i Norge. Også vi har som sosiale aktiviteter, gjelder til alle alder, start fra ja, barneaktivitet i asylmottak. Og også voksne og eldre folk, som vi har et spesielt prosjekt til, som heter Senior Start. Det kommer bare for eldre folk som sitter hjemme, for eksempel, og skjedde seg. Så da vi ønsker å få dem ut, bli mer engasjert i samfunnet, besøke flere steder i Trondheim, for eksempel, som museum eller noen treffesteder. La dem bli kjent. Også tilbake til vårt kontor, ha litt språkkafé, men offentlig. Det blir på enkelt nivå, egentlig. Så da vi hjelper dem å gå ut og være mer selvstendig. Lære dem data, digitale portaler, for eksempel, som er viktig. Og her, du klarer ikke uten den, ikke sant? Så det er en viktig sak i vårt mål, egentlig. I tillegg, da vi er et sosial entreprenørskapssenter, hvor vi hjelper de som har ideer og visjon til å starte sitt eget bedrift. Så vi hjelper dem med å etablere sitt eget bedrift fra A til Z, egentlig. Og vise dem fram hvordan man gjør det med regnskap, skatt, styre, hvilken type av bedrift det kan åpne, er det som enkeltforetak, eller AS, eller frivillig organisasjon, for eksempel. Så da vi hjelper dem mot den retning. Selvfølgelig vi samarbeider med flere, både offentlige og private organisasjoner, frivillige organisasjoner. Trondheim kommune er en av vårt største samarbeidspartner. Egentlig brobyggende, også en vårt som twin sister,
hvis vi kan se. Også frivillige sentraler. Så da vi samarbeider sammen for samme mål, egentlig. Ja. Så det er HubSpot i generelt og kort. Og mange aktiviteter, og for å få til det, så må man jo ha frivillige. Så med deg i dag, så har du Hiba og Valeria. Ja. And we have to speak English, because you haven't lived here long enough. So we will switch to English. Hiba, yeah. Can you tell me a little bit about yourself? Yeah, I'm Hiba. I come from Syria. I'm 37 years old. I'm married and I have one child. I studied English literature in Syria, and now I'm studying social entrepreneurship here in Norway. And also I had a long experience in working with humanitarian organization before in Syria and Lebanon and Turkey. And Valeria, who are you? Yeah, my name is Valeria. I'm 26 years old, and I came to Norway not so long ago. I came at the end of September, and they sent me in Tingpol for 1 month, and then only then I came to Trondheim. And almost from the beginning, I started to work with HubSpot, since I have nothing to do. Actually, because I came alone, I don't have children, and I was waiting for my Norwegian course start. So yeah, I was able to work with them almost all the time, each day, and yeah. So can you take me through one of the projects that you're helping with in HubSpot? Yeah, we work with Hiba about project with children. Mm-hmm. The main goal is to make them like physical and mental development. Hva tenker du det gjør med barna som med i prosjektet? Egentlig, jeg tror det legges mye vekt på deres mentalt helse. Fordi som de sa, at de aktivitetene som vi planlegger er mer fokusert på å gjøre dem mer selvstendige, mer avslappende. Spesielt de som er traumatisert fra de som kommer fra krigsland, for eksempel. Så det har satt nok som gjør deres liv litt vanskeligere. Ikke sant? Så da, gjennom slik type av game-terapi, hvis vi kan se, så da barna får det ut, alt som de tenker på gjennom tegning, for eksempel, gjennom maling, gjennom som spill, leke. Alt som vi tilbyr, alt type spill som vi tilbyr, er har hensikt fra bak det. Og vi har Valerie, egentlig, hun har utdanning som psykolog. Yeah. Og Hiba, også hun jobbet langt med ungdommer og barn i de som bor på flyktningleir. Så da de her begge to har de god erfaring og bakgrunn for å gjennomføre slike type aktiviteter. Samtidig også de gir opplæring til andre frivillige som ikke har noe erfaring fra før. Så da vi gir dem som kurs, hvordan det handler om kommunikasjon med barn som er traumatisert, hvordan du kan leke med dem, på hvilket måte, hva er lov, hva er ikke lov, og snakke med dem. Så da alt går gjennom de to som har kontroll over alt, egentlig. Så bra. Så det høres ut som at man som frivillig HubSpot får bruke kompetansen sin også fra hjemlandet i det frivillige arbeidet da, som Valeria og Hiba gjør. Ja, selvfølgelig, egentlig. Og uansett om du har erfaring eller ikke, da du skal få erfaring gjennom oss, egentlig. Fordi på alle våre prosjekter, vi tilbyr kurs til alle våre frivillige om alt mulig, og det er tilpasset til hva slags aktivitet de skal delta på. Så da de får
opplæring, hvis vi kan se, på de ting som de skal jobbe med her. Som jeg sa tidligere, vi har flere prosjekter. Vi allerede har sagt to prosjekter til Helsedirektoratet, hvor en av dem som snakker om mer om seksuell helse blant innvandrere, og den andre som snakker om mer om vold, de som blir utsatt til vold, til rus for eksempel og sånn. Så da hvordan man kan, vi er et senter hvor de kan komme og snakke om det trenger noen til å snakke med, eller vi kan gjennom som gruppeterapi, vi kan finne ut ting og diskutere det i plenum, ikke sant? Om de ønsker å ha som individuelle samtaler, så da også de kan spore etter det, og da vi kan tilby. Så hvis det kommer noen da til dere som kanskje blir utsatt for vold, så kan dere vise dem til riktig instans også? Ja, selvfølgelig. Og det er god med networking, at vi ikke jobber alene. Fordi det er ikke nok, ikke sant? Så hvis vi ser at en sak for eksempel som trenger å henvise til noen andre, så da vi, enten vi tar kontakt med den riktige organisasjonen, eller da vi henviser dem, at viser dem veien dit, for eksempel adresse, hvordan, kontaktinformasjon. Så da, når det kommer til HubSpot, uansett hva slags hjelp de trenger, de får det. Så da vi prøver vårt beste egentlig til å tilby den hjelp som folk trenger det. Har du mange frivillige i HubSpot, sånn cirka? Vi har mange. Noen av dem er aktive, noen ikke, noen både og. Så da, men nå da vi har cirka 50-ish som er med i alle prosjektene, egentlig. Og vi holder med å rekruttere hele tiden. Folk kan komme til oss og spør, kan jeg være frivillig hos dere? Så da, ja, vær så god. Ja, og vi startet samtale, egentlig. Og uansett om du kan norsk eller ikke, du snakker engelsk eller ikke, du snakker et språk som vårt brukere bruker, så da, du er velkommen til oss, egentlig. Uansett hvilket bakgrunn, eller språk, eller land du kommer fra. Så da vi er åpne til alle, egentlig. Og vi skal ta en liten titt på de frivillige i HubSpot. Dette er vårt kontor, HubSpot. Og han er vårt engeste frivillig. I dag har vi fest til våres frivillige. Det er noe som noen fra våre aktiviteter. Nettopp vi har startet. Hei! Hallo! Hei, hei! Hallo! Hei, hei, velkommen til HubSpot. Takk. Her har dere resten av teamet. Hei, hei, folkens! Vi har kommet til en fest. Det er en fest. Vi feirer stor fest. Vi har fått masse mat. Vi har fått mange gjester, og vi skal kose oss. Og gratulerer med fantastisk organisasjon. Yes. Takk, takk. Og resten kommer på vei. Det har han fortsatt. From, for example, one of the groups that you're having at HubSpot. What you do when you come home and inside your house? After doing work, I feel good. Because we haven't yet a lot of bad experience of someone's life. But what we do, it is to do something good to them. So it's only the good feelings. Good. So you can relax when you get home and feel like you have
yeah, and think about what can I do else. Yeah. What can I do more for the people and for me, because I feel good because of it too. So it's for them and for me as well. I asked you to bring something that means something to you. Kari, har du lyst til å begynne? Ja, egentlig jeg hentet HubSpot logo med meg, og det er egentlig det er en gave fra en venn som jobber med 3D printing. Egentlig så da det ga det til oss, og det er hun som startet å tegne det. Det var helt hvit, så. Så da takk til Lera som tegner det her. Men hva det betyr som logo til HubSpot egentlig? Fordi siden begynnelsen av siden 2014, da den ideen å etablere et organisasjon som hjelper andre. Så da vi står på et punkt, hva skal vi kalle den organisasjonen? Og det er masse forskjellige fine navn. Men da kommer jeg med navn HubSpot. Fordi den som jeg ønsker, at vi ønsker å være en håp til alle de som trenger det. Alle som, oss som mennesker, vi trenger håp for å overleve, ikke sant? Hele tiden, uansett hvor kommer vi fra, eller hva slags språk vi snakker. Vi trenger håp i vårt liv. Uten håp klarer ikke livet. Livet er vanskelig nok for å leve inn. Så da vi valgte HubSpot, og da logoen var det her i midten. Det er et menneske som åpner seg til fremtiden. Og det er som fargerike fugler som flyr fra der, og det er en oversikt over den fremtiden deres. Så HubSpot er skulle være en trygg plass til alle, og hvor de kan komme og ha den mulighet for å følge seg hjem, følge seg, hadde den mulighet for å stärka deres kompetanse, deres følelser, og være sammen med de andre. Fordi når vi er sammen, vi er sterkere. Og vi har et motto som kalles We hope because we care. So, hoping come from caring. Og da vi care, vi passer på de andre, ikke sant? Så derfor valgte den for meg. Fin. Takk. Hiba, ja. Hva har du med deg? What do you brought? I brought with me the picture of my son. His name is Sam. It means a lot of me, a lot in my life, because all the time he gives me the positive things, and also he gives me optimistic, and all the time he gives me the motivation to complete and continue in what I'm doing now, in as a voluntary work or do something else. And all the time I'm thinking of him that in the future I want him to be proud of his mother, that he do many things. And I think when he start to understand everything, I will start to explain to him about the voluntary work and shared him with many things, because it's a good experience and very beautiful experience to be as a volunteer. Yeah. So, you too. Thank you. Yeah. Valeria? Yeah. And I bring something. Oh, it looks awesome. Like little unimportant things. Oh, can you hold it like this? Yeah. Oh. Fishes? Yeah. Fishes, yeah. Dolphins. It's like, yeah. It's like a little white whales. Yeah. Yeah. It's maybe not important for most of people, but it's important for me, because before I left Ukraine, I gave the same one thing for each of my close friends. And when I came here, when you move to
another country by your own, you can easily understand how much meaning gives you your friends and your loved ones that was around you all the time. And when you're alone, it is much harder. But every time when I look at them, I remember that the same thing, it is somewhere there in their places. So I feel this connection with them, and I know even if they are not here with me and I can hug them, but they are in my life, and it gives me a feeling of support and love to them. So I hope that each person remembers that even if it seems that nobody there that can help you, but there are people that love you and remember about you all the time. That's nice. Really touching. So what are your wishes for the future? It's a big question, but for yourself or for the voluntary work? Hva er ditt ønske, Tari, for fremtiden, for HopeSpot i fremtiden? Egentlig, vi har store planer for HopeSpot, og det er min drøm, egentlig, og at vi kommer der hvor vi klarer å indre litt i den verden. Som du vet, vi bor i et verden hvor det er mye problemer, mye som mange folk som trenger hjelp, både her i Norge eller i andre land. Midtøsten, Palestina, Syria, Afghanistan, Ukraina. Så det er mange folk som trenger håp, egentlig. Og da er mitt ønske, egentlig, at HopeSpot klarer seg å komme der og gi dem den håp som de trenger for å overleve og ha den bedre liv fremover. Så det er mitt ønske. Og egentlig jeg ønsker også å takke alle våre frivillige, som uten dem vi klarte ikke å bli HopeSpot, egentlig. Så da deres innsats betyr alt for meg, for oss. Og jeg håper at vi fortsatt sammen til vi kommer til vårt mål i fremtiden. Vær så god, Valeria. Vær så god, Hiba. Takk. Så nice. Og så rekker vi ikke noen konkurranse i dag, for tida flyr. Men jeg har lyst til å si tusen takk for at dere stilte i dag. Bare hyggelig. Det var en ære egentlig å være med deg og snakke om HopeSpot. Flott. Og så ses vi igjen neste uke.